Velkommen til min andre In My Life episode av Flyfila. Som sagt, altså, hvis ikke du har hørt første episode, så er det her en podcast hvor man bare snakker skit, viktig og 20-åringsgreie. Det er bare ufiltrert, man bare koser seg. Ja. Det skal være et fristed, safe zone, og konseptet er det at jeg skal invitere veninner eller kompiser. Så det er jo, nå kan det virke som at Milda er fast her. Fast? Du sitter fast. Du har ansatt! Du har fått jobben! Nei, men jeg skal ha liksom litt forskjellig på rullering og litt sånn utifra hva man skal snakke om og skit og møkk. Så skal vi også ha liksom innspill fra dere med spørsmål, eller la oss si vi skal ha fors en gang da. Si det eller shot det, så er det dere som sier det. Så kanskje det blir noe juicy svar, men vet du. Og det liker dere. He? Drama er jo det beste folk vet. Kan ikke by så mye på drama, men kanskje jo. En liten smule. Kanskje, det tror det blir noe. Ja, men vi er ikke så glad i å være i drama, men Nei. Vi elsker å se på det. Vi har blitt blandet litt inn i det siste da, så da. Ja, det vi er tørre å påstå. Men det er litt for ferskt. Litt for ferskt, vi kan ikke snakke om det, vi får vente et år. I dag så var det en litt sånn røff start på morgenen. Jeg hadde et mental breakdown. Fordi jeg hadde drømt, ganske kall det, om et slags traume. Det er jo det terapeuten min sier der. For jeg har begynt i terapi. Så nå burde vi egentlig bare bytte podcast da, Amal og Gorit. Sorry, Benjamin. Og Niklas. Nei, så det er liksom, det er drit. Fordi når det er ting du ikke har kommet deg over, eller ting du ikke har jobbet med, og så på en måte møter man denne personen, og så kommer alt tilbake da, av følelser. Da er det litt vanskelig etterpå, og det suger litt møkk. For man føler man ikke har hatt noe prosess, på en måte. Nei, for du følte du ikke hadde hatt noe prosess, men du har jo det, men det er jo ikke rart. Det er første gang du møter den, ja. På 2 år. Ja. Og så i tillegg i den situasjonen, så var du full også. Ja. Så det var jo ikke sånn vanlig møte, men du måtte jo ha første møte en gang. Jeg vet, men jeg ble bare så skuffet av meg selv, som, fordi hadde jeg vært litt fullere, så hadde jeg sikkert blitt med hjem, hvis det hadde vært et tilbud. Og det tror jeg sikkert bunner i bare det at, altså, den relasjonen var ikke trygg i det hele tatt, men siden jeg åpnet meg opp, så føler jeg meg trygg der. Fordi det er den personen jeg har hatt mest følelse for i hele verden. Hele verden. Hele livet. Ja, så det bare, jeg tror det bare, det er lett å gå tilbake. Og jeg skjønner mennesker som går tilbake til toksike forhold, eller folk som behandler deg ræva, eller, ja. Men hvis du ikke hadde, eller sånn, du hadde jo, hvis ikke du hadde jobbet nok med deg selv, så hadde du jo blitt, du tenker jo at det er rart, og at ikke du skal tenke sånn, så du har jo kommet et sted, for hvis ikke hadde du vært sånn, nei, jeg gjør det, det er riktig for meg akkurat nå. Men jeg tror alt skjer for en grunn, og det var meningen at du skulle møte den da, fordi du dro ut til terapeut etterpå og skal jobbe med det, liksom. Ja, og jeg tenker det er fint at man står i følelsene når man jobber med det også, at ikke man på en måte heller, altså, for ofte kan man dra frem gamle ting, og så er det vanskelig å jobbe med det, for du klarer ikke å føle på det akkurat der og da. Men så nå føler jeg på det igjen. Ja. Men det er frustrerende, men jeg tenker sånn at det beste man kan gjøre for seg selv, er å snakke om det, og ta det videre, og liksom jobbe. Ja. Jeg føler, terapeut, det er privat, det er sikkert svindyrt. Jeg har ikke tørt å sjekke hva det kostet første timen. Men er det en investering man skal gjøre, så er det i egen helse og psykisk helse. Ja, men jeg synes du er flink, ja. Og jeg tror hun terapeuten nå kommer til å hjelpe skikkelig, for hun hørtes ut som et godt menneske. Hun hadde kjempebra teknikker, sånn. Jeg synes, altså, måten hun forklarte, og måten hun bare hoppet rett inn i det, det var ikke noe snikksnakk og koseprat. Det var bare rett på jobb, og jeg bare, Nå, vi er dette jeg trenger. Ja. Ja, men jeg synes det er bra du føler på det, fordi at når det ble over, så du snakket mye om det, men du snakket på en måte ikke om det heller. Det er fordi, du følte jo ikke på følelsen, du var bare sånn, å, det er irriterende, men du, jeg tror ikke du grein foran meg før det hadde gått lang tid, ass. Nei. Og du grein aldri for det. Nei, altså, først så var det jo fordi, når jeg var i den relasjonen, så var det først i relasjonen, og så etter jeg valgte å gå ut av det, holdt jeg på å si, og så gikk det psykolog samtidig, for å få litt hjelp til å liksom forstå, fordi jeg mistet meg selv, jeg visste ikke hva som var riktig og galt, og hva jeg følte om det var liksom legit, eller om jeg var teit, på en måte. Så hele tiden mens det her, så var jo
jeg ville jo ikke snakke dårlig om han til folk, fordi altså jeg ville ikke åpne opp om det, fordi at jeg ville ikke at folk skulle svartmale han tilfellig jeg skulle tilbake til han. Eller, altså sånn, det er bare helt sykt når man i en sånn greie. Man føler bare at man gjør alt for den andre personen. Mm. Og jeg tenkte ikke på meg selv før et år, to år etterpå. Og det var jo veldig ustabilt etter at jeg gikk fra nå, fordi at, eller gikk fra relasjon, fordi man hopper jo tilbake og er på en fest, og så plutselig så ligger man i senga med en igjen, liksom. Min sånn der knekk, eller min mur, er å grine, så hvis jeg griner til noen, det er da jeg er sårbar, fordi alt sånn før jeg kan snakke om det, helt fint. Men hvis jeg begynner å grine, å fy faen, da stopper det ikke heller, altså. Ja, men jeg tror du har grinet på meg sånn to eller tre ganger. Ja, jeg tror jeg var full begge to. Ja, jeg tror faktisk ikke det har aldri skjedd at vi har sittet her i sofaen, og så har du bare begynt å grine. Nei. Jeg begynner å grine av alt, ja, mens du er sånn der, jeg skal ikke grine. Ja, men det er jo også fordi jeg har blitt fortalt at jeg har grått for mye, liksom. Mm. Sånn før av både ekser og familie, altså jeg bare sier det. Ja. Det har liksom bare vært, drama queen, og griner igjen, ikke sant? Mye følelser når man er tenåring og barn, og ting som er urettferdige og sånn og sånn. Så jeg tror det har bare endt med at å gråte er flaut. Ja. Selv om jeg vet at det er en styrke, altså sånn. Ja, ja. Det er ikke flaut i det hele tatt. Nei, det er ikke det. Men jeg har bare liksom tenkt at, nei, når jeg griner så ser folk tvers gjennom meg, og da er jeg liksom... Man ser alt, liksom. Mm. Så det er derfor jeg ikke klarer å gråte, og jeg gruer meg veldig til jeg gråter til terapeut. Ja, men det tror jeg blir godt. Du kommer til å bli sliten etter hvert, men jeg tror faktisk at hun er sånn... For en psykolog føler jeg at de har ikke noe... Eller nå har ikke jeg dratt til psykolog før, da, men jeg føler ikke at de har noen sånn start- og sluttpunkt. De er bare sånn, du må bare fortsette å gå til du føler deg ferdig. Ja. Mens terapeuten din nå er sånn, det her skal vi jobbe med, og når du er ferdig her... Fordi du skal bli ferdig en gang, liksom. Da skal du kunne det og det. Ja, jeg føler det... Nei, det bare passer meg bedre enn psykolog uten jeg gikk til det. Nok om det! Vi var på Nox. Ja. Det snakket vi om sist. Og til dere som ikke vet, vi har hatt fordommer. Ja. Sterke fordommer. Og så tenkte jeg liksom etter forrige episode, så var jeg sånn, shit, var vi så negativ, eller sånn. Og så vil jeg ikke være negativ nå også, men det var ikke gøy. Nei, men som jeg skrev i notatene mine, det levde opp til negativiteten. Ja. Så det... Fortell din side da, saken. Jo, fordi vi kom dit, og så vi tenkte sånn, det er sikkert kø vi drar litt tidlig. Mm. Så vi kom dit klokka 10. Mm-hmm. Og så tenkte vi at Rock Boys kom på 11... 12? 12 senest, tenkte jeg da. Ja, ja, 12 tenkte jeg også senest. Men liksom, i det vi kom, så bare følte jeg meg skikkelig ukomfortabel, liksom. Ja. Og folk som var der var bare rar, eller sånn. Ja. Og vi drakk så mye, for jeg måtte bare prøve å komme meg opp, liksom. Men jeg kom meg egentlig aldri opp heller. Mm-hmm. Du vet, når du drikker... Det går egentlig fint å drikke vodka Red Bull, liksom, men når du begynner å bli kvalm av det, at jeg klarte ikke å bonde glass. Men du kommer til et punkt, liksom, du drikker og drikker, og jeg føler at når man drikker sprit, så tar det litt tid før det kikker inn i forhold til øl og sånt med kulsyre, eller det er kulsyre i Red Bull, men ja. Det tar litt lengre tid før du føler på alkoholen, eller hva skal jeg si, rusen. Ja, ja, ja. Så plutselig, så kommer bare alle de fire vodka Red Bullene inn, og så... Ja, det har skjedd meg noen ganger, også med sånn cranberry. Ja, men den er faktisk god. Ja, men den er også ikke kulsyre, bare plutselig liksom. Må man våkne opp. Ja, ja, ja. Men vi satt jo litt opp, men da var det folk som kom bort og maste, og jeg bare, nei. Kan jeg få lov til å snakke om den? Fordi vi satt oss, først gikk vi til den første barn som er liksom, når du kommer inn så er det en trapp ned, og så er det jakkeheng, og så er det liksom til venstre bort der da, så er det sånn en bar og litt steder å sitte og sånt. Kjøpte vi oss en drink, og så satt vi oss ned, og så er det en guttegjeng som sitter på bordet foran oss, for meg da. Ja. Og så hører jeg at de sier sånn, «Amalie!» Og så snur jeg meg og kikker, og så er det ingen som ser på meg, så jeg er sånn, «Ok». Og så gjør jeg til, «Amalie Olsen!» Og jeg kikker igjen, og da var jeg på vei til en sånn, «Ei!» Ja, men så snur de seg. Men så snur de seg igjen, og så siste gang så var jeg sånn, «Amalie Olsen!» eller et eller annet. Da var jeg sånn, «Hei!» Og så ser jeg, så sitter de med ryggen til igjen. Og jeg er sånn, «Hva da, går vi til tredje klasse?» Jeg bare ikke rop, liksom. Men hvis de har lyst til å si hei, så si hei, og ikke være sånn, «Ding dong stikk». Ja, og så i tillegg, da de hadde ropet litt, så tenkte vi, «Nei vel, nå ga det ikke du å snu etter hvert, liksom». Nei. Men da stiller de seg liksom litt bortafor bordet. Ja, og begynner å snakke med liksom, den gjengen vi var med da. Ja, for da kom jo de jentene vi hadde vært med på Force bort i bordet, og da går de bort og prater med de først, og så var jeg sånn, men for faen. Og så når han skulle liksom, ja, vi får hilse på alle da, så hilser han på meg og Rebecca først, og vi var sånn,
Det er jo ikke oss du skal hilse på. Jeg sa ikke navnet mitt engang. Jeg sa Margrethe Haugen, for det mitt fylla da. Så jeg bare drar det, og han var sånn, åja, jeg heter et eller annet med etternavn. Men det ble snakket om militæret, så da skjønte jeg at de kanskje var litt yngre enn oss. Ja. For det var sånn, ja, har du vært i militæret? Så jeg sånn, nei. Men hva er aldersgrensa på NOX egentlig? Hva er det? Linus, har du noe innspill? Det er 23 år alt. 23? Var det 23 der? Nei, jeg er ikke 23. De var ikke 23. Ja, men det var jo studentgreier, så da er det sikkert 20. Ja, men det virket som at folk var 18. Ja, det var en jungel. Ja, det var det. Og folk dyttet så jævlig, og jeg må dessverre si at når folk dytter veldig, så dytter jeg kanskje litt tilbake. Ja, fordi jeg blir så konfliktsky i sånne situasjoner, så jeg tenker, jeg skal stå her som en mur hvis du dytter meg, skal ja, du ikke komme med noe vei. Så jeg bare liksom står som en mur, og så må vi jentene rullere. Ja. Og så når jeg rullerte da med Rebecca, og Rebecca har no mercy, altså nei, hun kjører på. Hun har til og med dyttet meg på noen andre på byen, ja, fordi hun det så, jeg. Ja, for hun så at den personen hadde tenkt å dytte meg, fordi jeg hadde danset litt borti de, så da så hun at de var på vei til å dytte meg, og da dyttet hun meg kraftig inn i de, jeg bare sånn Rebecca, og da ble jeg dytta deg i ryggen, og du fløy med brøsset frem og bare. Det var stappings der, ja, etter hvert. Og som sagt, folk dytta. Jeg pleier å ta en stiv heks på en måte og stå på stedet hvil. Men etter hvert så må man skyte ut en stump for å få de liksom. Det var en gutt som sto og, altså han sto i sånn der shelf-stilling med rumpa si. Ja. Mot meg, konstant. Jeg flyttet meg, og han følte etter. Han følte faktisk etter deg. Ja. Men jeg hadde en rumpe oppå rumpa mi. Sånn, du vet, når du står på danskehus, så legger noen rumpa seg oppå rumpa di, så du bare går og løfter litt på de hele tiden. Jeg bare sånn, hva er problemet ditt? Men så, man kan jo ikke egentlig forvente noe annet heller, at det blir litt dytting når det er trangt. Men det er liksom sånn, jeg opplevde også at noen kloret meg når de gikk, eller skulle liksom dytte seg forbi meg, da var jeg litt sånn, nå. Nei, men det var egentlig, eller sånn, folk dytter så jævlig, og jeg også fikk en albu i trynet. Ja. Men jeg tror greia var det at siden Rock Boys, de kom jo ikke på før kvart på ett. Ja. Og de hadde tillegg stengt av litt av dansegulvet fordi det var scene der. Mm. Så jeg tror egentlig var alt for liten plass, og alle egentlig bare ventet på at de skulle starte, så alle ville stå forrest. Og andre etasje var også stengt, så det var liksom veldig mange. Det var ikke mange plass, og de presset inn flere og flere, det var så stopp. Nei, men det var mye dytting, men jeg tror, altså, Rebecca har vært der før og sagt at det har vært bedre plass, og musikken var ikke dårlig. Nei, det var veldig bra musikk. Det var bra. Altså, sånn, jeg bare, når jeg har hørt om Nox, så har jeg sett for meg, sånn, jeg husker at jeg var på Camp 71, det er flaut å bare si, men excuse me TV-Norge. Excuse me. Men da var jeg der med Rikke Isaksen, og hun sa at hun hadde ikke liksom, vi gikk på et fjell, og så sa hun, det høyeste har vært tredje etasjen på Nox. Og så tenkte jeg sånn, faen, det må være jævlig svært der. Ja. Jeg har bare hørt og sett at det ser så stort ut, og så veldig sånn klubbet ut, men det var ikke stort. Nei. Det var mye, det var, altså stedet er sikkert bra, jeg bare tenkte at vi drar litt open-minded, så ble det litt sånn, nei. Ja, for vi prøvde faktisk. Vi prøvde, og altså sånn, vi holdt ut lenge der, skal jeg si, og vi prøvde liksom å være litt her og der og sånt, men det var umulig liksom. Og vi alle prøvde å ikke klage, for hvis en sier, faen det er dritt her, så er alle, så er alle med på det, så vi prøvde jo, det var ingen som sa det var dritt før det hadde gått en stund. Nei, altså, det var kanskje jeg som tok hjem på kappa og fikk angst, så da kan vi skylle på det, at vi fikk dratt. Rett, men det var varmt der. Det var, ja, men altså sånn, jeg kan ikke forklare eller skjønne når du kommer egentlig. Altså plutselig så bare får jeg, det er som at liksom, jeg blir tettet i brystet. Så helt plutselig så bare, og hvertfall når man er full, så kan man jo overse liksom de forvarslene som kommer da. Så jeg bare merket at jeg ikke fikk puste, og det var som å, altså jeg har astma i tillegg da, men det var som å puste gjennom et sugerør, når ikke jeg bruker medisiner. Og da er jeg sånn, faen, og så begynner man å puste kjapt, og så er jeg sånn, faen, jeg må ut. Man får liksom ikke snakke om, man må hele tiden trekke pusten. Og så begynte det jo faktisk å prikke leppa mi. Ja. For jeg har ikke opplevd at det prikker noe særlig i kroppen, utenom hendene den ene gangen. Ja. Og da var jeg sånn, ok, nå. Ja, for du sa det er sånn, det er sånn at du tok pre-workout, liksom. Ja, det var sånn, det føltes som det i leppa. Ja, det begynte å didre og prikke, det var sånn, ja. Da var det bare å komme seg ut. Ja, da gikk vi ut, og så skulle vi inn igjen for å hente jakka etter hvert. Ja, fordi jeg gikk inn og hentet vann og sånn. Ja. Og jeg fikk faktisk med meg vann ut. De var sånn, du får ikke med deg glasset ut. Jeg var sånn, venninna mi har angst utenfor. Jeg kommer tilbake med det glasset, ikke stress. Så jeg kom ut med et vannglass. Men da var vi liksom sånn, ok, men da går vi inn igjen for å hente jakka.
Ja, og da skulle jeg ta med det vannglasset ut, og så jeg så dum at jeg tar liksom jakka over for å se suspicious ut. Hvorfor kan jeg ikke bare gå med den i hånda? Ja, for jeg hadde kommet meg ut med den. Sånn, jeg gikk med den i hånda, han bare, hva er det? Jeg bare, vann, du kan smake. Konklusjonen vi skal ikke tilbake på nok svart fall. Men en annen ting jeg har forberedt litt, at vi kunne snakke om flauser, fordi jeg satt... hadde et moment med meg selv for noen netter siden. Og jeg bare gnudde på noe som jeg så flau over. Åja, for jeg skjønte ikke hvor du fikk det fra. Jeg var sånn, herregud, men ja, fortell. Skal jeg starte? Ja. Ja, nei, ikke sant? I starten av år så lå jeg med en fyr. Ja. Vi kaller den 01, fordi han er to år yngre. Han er 00. Min første 01. Vi fant hverandre på et utsted en kveld, og så lå vi sammen flere ganger etter det. Og det varte en god stund, og det var liksom bare fylla, egentlig. Og så jeg så flau over, det var den siste gangen jeg egentlig snakket ordentlig med det. For jeg skjønte ikke at han kanskje hadde funnet seg noen som ville ha noe mer enn bare lørdagsseks. Så jeg ringte, jeg var så full. Fordi jeg hadde liksom, jeg trodde at ja, ok, i kveld så skal jeg ha med meg han hjemme, liksom. Jeg var fast bestemt på at det kom til å skje. Ja. Og så blir jeg full, jeg drikker tequila, og da blir jeg jo helt crazy bananas. Altså, sånn, jeg har ikke drikket det på en sånn grunn. Og så ringer jeg og ringer og ringer og ringer og ringer og ringer, og han svarer ikke. Og jeg sender meldinger, og jeg ble in my field, så jeg bare, ah, det er ikke så mange, jeg er så nære nå, og jeg ville bare være med deg. Kan du ikke lese opp meldingene da? De har jeg slettet. Ja, du har det? Om jeg har, eller? Det var på Snap, og jeg vet at han half-swipet de når det ble sendt. Ja. Men jeg slettet alt rett etterpå, og det var liksom bare sånn, hvis det er noe som måtte si det, og helt sånn her i drama. Ja, fy faen, jeg er så flau. Men du er ikke sånn egentlig. Jeg vet. Så jeg blir sånn, hvis jeg ikke får vilja mi, det var sikkert det du lå i. Ja. Og så til slutt så svarte han på telefonen, så var sånn, hei, Amalie. Og jeg bare, ja, hva skjer? Hvorfor vil du ikke komme? Og sånn, nei, altså, jeg, i dag så går ikke jeg, skal sove hjemme, liksom. Og jeg bare, ok, hvorfor det? Han bare, nei, men sånn, så er det liksom, vi snakkes i morgen. Jeg bare, ok, ok, og han bare, ha det, sov godt. Jeg bare, ja, ha det. Det ble så størselig. Og jeg, fordi jeg sendte han en melding i går og sa sånn, du, sorry, nå er det lenge siden vi har snakket sammen, liksom. Men jeg er så flau over det enda. Sorry, sorry, sorry. Det var ikke meningen. Jeg bare fikk ikke vilja mi, tror jeg. Og han bare, det går helt fint, dro deg ned, liksom. Har du sendt melding til han i går? Ja! Har du følt, det her er, eller det er flaut, men er det så, du har følt skikkelig på det, liksom. Det er lenge siden. Ja, det er lenge. Det var vel, det var før sommeren, lenge før sommeren. Det var i mai, tror jeg. Kanskje mars, jeg vet ikke. Å, det er gøy. Nei, men jeg ble så flau, fordi når jeg får den der indre demonen min der ut, så... Ja, for du var, med han så var det, dere lå jo sammen flere ganger, og det var litt sånn hard to get, og det var liksom han som tok inn seg egentlig ganske mange ganger. Ja. Og så var det den ene gangen hvor du... Jo, fordi det ble et sånt greie at når jeg spurte, jeg føler det ofte kan skje når man har en sånn der, hva skal jeg si, en slags fuckfriend på en måte, at de er først gira, ja. Og så viser jeg at jeg er litt gira tilbake, og da bare slutter de. Og ta initiativ. Men det er jo, nå kommer jeg på en ting til, som jeg husker at du gjorde, som vi jentene har ledd så jævlig av, når du var på date for litt siden. Og dere var ute og drakk. Åja. Ja, og så, kan jeg fortelle? Eller det var jo du som var der. Ja, skal jeg si det? Ja. Ok, jeg var på date med en kjent artist, faktisk, sier ikke noe mer enn det. Veldig koselig, veldig fin gutt. Altså, jeg føler vi er ganske like på synet av bransje og alt mulig rart. Mhm. Det startet med at det var en tirsdag eller noe, drakk øl. Jeg var ganske confident egentlig på den daten der, fordi jeg hadde ikke snakket så mye med henne. Og så, backstory, han ba meg ut. Vi møttes på en konsert, bare helt random, og han ba meg ut på date. Og så, ja, det var han som tok initiativ. Møttes vi, tok, han introduserte meg for noe sur øl. Var ikke så imponert. Og så snakket vi om tequila, og han skulle vise meg hvordan man tok en ordentlig tequila shot. Ja. Fasiten på det er det at man skal ta saltet rundt i hele kjeften før man tar shoten. Og det funker. Det visste jeg ikke, men det funker faktisk. Det funker. Så vi dro videre til botaniske, tror jeg. Tok en shot, tok en drink, og så går flyten, praten går, holdt jeg på å si. Og så lener jeg meg liksom, litt sånn kjekk av sovebordet, bare, skal vi bestille den ut til? Og han bare, ja, jeg tenker at jeg skal hjem. Og jeg bare sitter på forstått i stillingen, bare, nei, du...
Du driver med meg. Liksom. Ja, han var nej. Jag tänker det här är ett fint ställe att avsluta första date och jag bara ja, han kan dricka. Vad ska jag så jävla där? Ja, och det är liksom det var kanske inte så klant som jag förklarar det, men jag bara blev flagg för då hade jag varit sån yes. En bigga date. Satt på stortrumma liksom lent sig över. Hade baller nog för du är ju inte så som tar inch till det, men när du först liksom tog inch till att nå tar vi en till. Jag vet inte. När sån nej, jag tänkte mig hemme. Ja, och så bara det var grejt liksom. Jag är helt enig att som första date trenger inte att bli något mer på en tisdag. Sån helt enig att man kan date lite först och bli ja, ja. Känd. Men jag bara blev satt ut och så fick jag i uppdrag att finna en ny date och så bara blev jag så för jag sa sån ja, minigolf. Han bara nej, det är väldigt basic och jag bara fy fan. Ja, men visst någon har tips till en bra date? Ja, nu är det ju ett halvt år sen. Ja, ja, men varför inte? Nej, alltså det ändte ju med att jag inte bad ut med på en date för jag inte fant ut av det och så mötte jag lite en annan fyr också, men det gick ju också skeist alltså, så prövade lite här och där. Men ja. Ja, ja. Men det var flaut. Ja. Din tur, har du noe du flau over? Ja, eller jeg måtte spørre, fordi egentlig så blir ikke jeg så flau over ting. Jeg kan Nei. Bli flau sånn dagen etter fylla, ting jeg, sånn, jeg kan ta meg selv i fylla, at jeg sier ting hvor jeg sånn, ikke sier det, og så mm-hmm. det tenker jeg i det jeg sier det. Ja. Eller måten jeg danser på. Men det bare dagen etter, og så blir det ferdig. Ja. Men det var en gang hvor Simon, litt, ja, Simon forklarte meg, for han husker at jeg ble flau, og jeg var sånn, faen ja. Ja, Simon er kjæresten hennes. Ja, kjæresten min. Men han var borte sånn han var sikkert og spilte basketball eller noe. Mm-hmm. Og så kom han og så da tenkte jeg ah litt me time så jeg la meg liksom til rette i senga. Og fy faen, jeg ble fra. Nei. Det og liksom gangen. Dro fra mobilen og var sånn nå skal vi se på porno liksom kose oss. Ja. Og så dro ned trusa, du vet når du har trusa rundt. Og jeg blir flau. Det så personlig, vet. Trusa rundt leggen og liksom ja. Gjør seg klar og så Og så kommer man jo noen ganger når man jente, liksom. Ja, et par ganger, kan man si. Ja, så jeg hadde kommet sikkert sånn to ganger og var liksom på sånn, når du må bare koble av litt i hodet. Ja. Og så hører jeg at han låser opp døra. Ja. Og jeg bare, fy faen, og han roper Milda på vei inn, og jeg var sånn, nei, nei, nei. Og det første han gjør jo selvfølgelig å gå, fordi jeg svarte jo ikke. Nei. Så han måtte ta en runde, hvor du, liksom. Kommer til senga, og da ligger jeg under dyna, han bare, hva det? Og jeg tørte, og da hadde jeg gjemt vibratoren under dyna. Ja, ja. Sånn under, opp under puta, liksom. Og han kom, og jeg husker jeg blei så flau. Selv om, jeg kan fint si til han etterpå, jeg kom i, eller sånn, jeg fingret litt i sted, han sånn, ja, fett, liksom. Fingret litt. Når han tok meg i action liksom. Ja, ja, ja. Men jag såg inte på porno eller sånt där, men jag bara husker att jag var sån fy fan så jävligt flau. Ja, men du är på något sätt sårbar på något. Man är så sårbar. Man har akkurat kommit och är sårbar och jag har fan mig kärsre kunde ha haft sex med han mer så nej nej. Nu ska jag ha lite alenetid. Då husker jag var så flau. Och till och så filmar man mig tillägg. Nej. Han har en film hvor jag ligger i sängen och är så flau. Han bara vad är det du gjort? För han skönt. Jag svarte ju inte. Så jeg måtte bare dra på meg trusa og løpe inn på do. Men han har videoet det, faktisk. Men det er altså, sånn kleineste. Ja, men det er jo flaut å bli tatt in action. Ja, og så sånn, det hadde vært verre hvis det var mamma, liksom. Ja, men, ja, ja. Men det var bare, jeg var så sårbar med trusa på leggen. Jeg rakk ikke å dra på meg trusa. Jeg tenkte bare sånn, åh, nå må jeg skjule over deg, men jeg rakk ingenting. Nei, det er sånn jeg har vært skikkelig flau over. Men det er ikke noe flau over. Nei, det er så jævlig gøy at det, åh nei. Jo, også en historie til hvor jeg ble jævlig flau. Ja. Hytteturen til Hanna. Ja. Hvor vi alle var rølpedrita på et punkt. Det var jo så mye tequila shots. Og jeger. Og sprit alt. Og alt som var. Og så liksom begynte festen å gå. Altså folk begynte å bli ganske fulle. Jeg tror ikke folk skjønte hva de gjorde selv. Nei. Så Ingevild ville være med meg på do hvor jeg spydde. Hun er jo så søt. Jeg husker Ingevild. Holdt håret mitt mens jeg spøy, så var jeg sånn... Mannen meg opp var sånn, du vet hva, jeg går og legger meg. Så jeg krabber opp på det, den hemsen hvor vi sov fem jenter. Ja, og den var trang. Liksom. Der var det trangt. Man kunne ikke stå oppreist i det hele tatt. Nei, og vi var liksom, alle jentene sov der oppe. Og så var jeg liksom sånn, tenkte jeg liksom sånn, og Ingevild var sånn, ok, jeg går og legger meg. Og de sov på rommet rett under oss. Mm-hmm. Og så kjente jeg når jeg la meg at jeg ikke ferdig å spy, selv om jeg hadde vært til Ingevild sånn, du ferdig nå, ass. Så da var jeg sånn, det kjappeste veien i stedet for å spy senga, å lene seg ut av vinduet. Så jeg spøy, du vet, når du bjeffespyr, liksom, og Ingevild ligger i rommet nede, ja. Så hun hører, og jeg tenkte i det jeg spøy, bare sånn, nå hører Ingevild det, vet du. Ja, for det er det flatteste om folk hører deg spy. Ja, ja. Jeg synes det er flaut. Og jeg spøy ut av vinduet fra andre etasje, og når vi våkna dagen etter, så var det spy langs veggen. Ja, du hadde en vaskejobb foran deg da. Ja, jeg måtte helle bøtter og skrubbe veggen, og jeg var bare så flau over måten jeg pratet til dere på når dere kom opp. Ja, men vi trodde du var så driting, så du var sånn,
Og så lå du liksom og sov samtidig, og vi bare, herregud, vi lo jo av deg, for vi trodde at du sov. Ja, men så jeg lå midt i senga, og du bare, kan du være så flyttet så vi får plass? Jeg bare sånn, hvis jeg flytter meg nå, så spier jeg dere i trynet. Jeg tror ikke det var noe mer å si om det enn at jeg var flau på måten jeg pratet med dere på. Ja, men vi snakket jo om deg mens du var til stede og var sånn, fy faen, du var så full, og du bare, jeg ikke så full! Ja, men jeg ikke det, kan du slutte? Ja, jeg var full, men jeg var samtidig ikke, for du vet, når du har spydt, så er det bare dårlig, så når folk ler og mobber deg, så er det bare sånn, men for faen, jeg kommer til å spy uansett. Men da var jeg flau. Vi tar en fuck, marry, kill. Ok, første. Første, det bestemt av Linusen her. Først så det han i måneskin. Ja. Dominion. Faen, jeg vet ikke hva han heter. Dominion. Dominion. Ja, men vi skjønner alle hvem du mener. Ja, Chris Holsten og Benjamin Ingrosso. Jeg tror jeg hadde drept han i måneskin. Ja, men jeg synes ikke han kjekk, altså. Godt, vi har forskjellige typer. Ja, det godt når man bestevenner. Men... Kanskje gifta meg med... Åh, hvem skal jeg ta, Benjamin? Altså, han kjekk. Jeg kanskje gifta meg med Benjamin, for han lager jo jævlig digg mat. Og så hadde jeg ligget med Chris Olsen. Ok. Ja. Ja, jeg hadde ligget med måneskinn. Ja. Hele casten holdt. Alle sammen, du får med alle. Jeg hadde drept Benjamin Ingrosso, til tross for at jeg elsker svensk. Ja. Jeg bare, ja, jeg er ikke så veldig imponert da. Nei. Så jeg, ja. Han fin, han flink til å synge, lage mat, men det sånn, det ikke noe som skriker i sommerfuglen i magen min. Skriker ikke akkurat. Nei. Og så gifta meg med Chris. Chris er han. Men han søt, ass. Ja, han skriver kjærlighetssanger, så jeg regner med han en veldig flink romantiker. Det tror jeg også. Ja. Det var ganske lett. Ja, det var litt lett. Men neste, det YouTube edition. På en måte. Ja. Randulle, ja. Herman Dahl eller Oscar Vestlin? Du kan ta først. Jeg ville gifte meg først med Herman Dahl, fordi at han et av de skjønneste menneskene jeg vet om. Ja. På ekte. Han er så fin, han. Ja. Ikke noe vondt å si om han. Og han morsom, og flink til å redigere. Word. Bra. Og det blir litt for feil å ligge med nå. Ja, men når man gift, så ligger man jo ikke, det er sant det. Oh, ja, faen. Da får du begge deler. Hvor gammel er han egentlig? 0-2. Åja, da er det innenfor. Det 3 år. Han myndig. Ja, han myndig. Ja, det sånn, de to siste her er litt sånn like på hver sin måte. Rart å si det. Jeg har ikke noe forhold til Oscar i det hele tatt, så jeg tror rett og slett jeg må drepe den, altså. Ja. Jeg har ikke møtt den. Har bare sett den gjøre sine greier. Og så Randulla er kjent i mange år, så han får jeg ligge med da. Igjen med deg. Jeg tror jeg hadde... Jeg tenkte faktisk på samme som deg. Det er det verste. Ja. Det er det som er litt kjedelig. Da får du ljuge da. Ok da, jeg hadde gifta meg med... Nei, det er egentlig samme, for Herman er søt. Ja. Sander er morsom, så det har vært gøy å bare ligge med en gang, mens Oscar kjenner jeg ikke, men han har jo kjæreste sikkert, en jævlig fin fyr. Ja, men det har Sander også. Men, ja. Jeg vet ikke om Herman har kjæreste engang, men i denne leken så er alle single. Nei, men jeg kjenner ikke også, eller sånn. Nei. Nei. Og så er jo liksom Herman og Sander har vært en del av YouTube-familien min, holdt jeg på å si, så jeg har kjent dem i flere år. Mm. Så jeg vet hvordan de er som mennesker. Jeg har, som sagt, ikke møtt Oscar. Jeg har ikke peiling. Nei, jeg hadde ikke ligget med en. Men skal vi ha en til? Da må vi finne på en på rappen, da. Line, skal du finne på noe? Isabel Eriksen, Hanna Martine og Isabel Rad. Ok. Lett. Lesbian edition. Jeg hadde gifta meg med Hanna. Mhm. Og så hadde jeg ligget med Isabel Eriksen. Og så hadde jeg drept Isabel Rad. Skjæl. Ja. Ja, men jeg har ikke noe annet å si. Jeg kan nei, si det er det. Det er det. Har ikke noe forhold til Isabel Rad, nei. Nei. Og Hanna og Isabel er jo to nære veninner av meg. Ja. Jeg føler... Tenk å ha en Hanna i livet, liksom, hele tiden. Ja, men jeg føler Hanna er skikkelig wifey. Ja, og så i tillegg så kan du sånn, å ligge med Isabel Eriksen. Ja, hun er deilig. Jeg tror hun er jævlig flink, ass. Ja. Ja. Det er jo så veldig rar, da. Hvordan vet vi det? At hun er digg? Ja, hun er jo digg. God i senga.
Men Isabella har ligget med en jente før. Som ja. Man vet 100%. Det kan gå til at Isabella hadde også gjort det, men... Ja, Isabel har jo... altså, Eriksen har jo jentekjæreste. Ja. Så hun er jo erfaren. Ja. Ok, Marstein, Chirac og... A$AP Rocky. Han høye fra... Nei, jo, ikke han høye fra Bolin, men han... Han som synger pent? Ja. Han med lyshette. Lyshette, han med lysstemme. Men jeg vet ikke hvordan han ser ut inn i maska. Ok, den ganske fin. Ok, så da, hvis ikke dere hørte det... Marstein fra UG, Chirac fra Karpe, og han som synger så pent i Bolin. Ja. Bolin. Jeg hadde gifta meg med Chirac, fordi faen for en... Oh. Men jeg ville egentlig ligge med noe, men det får jeg jo på slengen, holdt jeg på å si. Og så hadde jeg ligget med Bolin, holdt jeg på å si, hele røkla, firkant. Og så hadde jeg drept han fra UG. Ok. Ja, fordi jeg synes at han fra UG ligner så jævlig på hans Ivar, lillebror min. Så jeg kan hverken gifte meg med han eller ligge med han, for det blir bare... Han er clean lik. Han er det. Han er litt for lik. Det hadde vært ekkelt om du hadde sagt det faktisk. Ja, ja, så jeg må drepe deg. Sorry. Ja. Jeg ville gifte meg med... Fordi... Han synger pent, liksom. Ja. Altså bare, jeg vet ikke da, men jeg føler han er veldig kjekk. Han virker morsom, jeg har ikke peiling da. Men, nei. Ja. Bare øynene han ser snille ut. Ja. Og så hadde jeg knullet dritten ut av Chirac. Åh. Oh. Med merch på. På oh. Mike's Corner. Oh. På Dustin. Og så etterpå spist mat. Åh. Oh. Mm. Så blunka. Og så kjøpt litt ny merch. Det var ganske lett, synes jeg. Ja. For jeg hører ikke på, det er sikkert en brandfakkel her, men jeg hører ikke på undergrunn. Når jeg skulle på det på Shotsfell og dreina, jeg var sånn, det var ikke litt inni meg som var sånn, det har jeg lyst til å få med meg. Nei, men altså, jeg har hørt på de en stund, men jeg har ikke vært noe spesielt invested, eller hva jeg skal si, i musikken deres før det siste året, så har jeg liksom lagret nesten hver eneste sang i spillelista. Ja. Men jeg er ikke noe sånn superfan, eller jeg bare synes det er jævlig bra musikk. Ja, ja. De og det regnet, og jeg droppet dra, så, ja, så blodfan er jeg ikke, men... Respekt! Ja, ja. Men da fikk vi tatt noen Fuck, Marry, Kills'es. Yes. Skal vi ha noen flere like, eller ferdig? Skal vi runde av? Fortsette? Hvis ikke vi har lyst, hvis dere har noe mer, så mail noe. Altså, jeg bare tenker klippjobb her, jeg. Tenker bare på jobben. Tenker bare jobb, penger, penger, penger. Fordi Amalie tjener masse penger på den podcasten her. Sykt mye. Jeg har så mange sponsorer, og som du ser, sitter vi i et veldig profesjonelt studio som jeg betaler sånn 70 000 for i måneden. Så. Sånn er ja. Det. Men du har tatt en ny tatovering i siden sist, da? Ja, det kan jeg jo snakke litt pent om. Nye tattiser, altså. Og det morsomme er det at hver gang jeg har tatovert meg, altså det er kanskje rart, men faren min er med i privatstoryen min på Snap. Ja. Det er, det er ikke så rart, han er en fin far. Tusen takk, det sier han sikkert. Og hver gang, så enten så får jeg sinna emojier, eller så ringer han meg. Og i går så var det det at jeg hadde mistet arva mi. Og da er jeg litt sånn, det går fint. Dere du bare sånn, hvorfor, hva er det jeg har gjort? Hæ, hvorfor skjønner jeg ikke? De pengene jeg uansett brukte opp på bilkrossen til han sier, så er det ikke noe arv igjen til meg uansett. Det var det. Så, hvertfall, jeg tok YOLO. På, oppå hånda. Fordi det betyr veldig mye for meg. Det er veldig sånn... Nei, det er liksom bare det... Den quoten jeg bruker mest da. Ja. Det er liksom... Den har hjulpet deg mye. Ja, det rører meg veldig. You only live once. Neida, jeg synes det er lettis, og så sier jeg det hele tiden, så derfor tok jeg den også. Folk kan tenke, ah, kan jeg ta YOLO? Og så tenker jeg, YOLO! Skjønner du? Ja, det er jo ikke farlig. Skjønte du? Skjønte du, ikke sant? Skjønte du? Ja, men du kan, altså, det, jeg tror ikke det er en tatuering du kommer til å angre på heller, men man kan fjerne tatueringer, og det gjør ikke så jævla vondt. Ja, men det er bedre å angre på noe du har gjort enn noe du ikke har gjort. Ja. Tenker jeg. Tenk om du sitter på gamle og bare sånn, faen, jeg skulle tatuert YOLO. Ja, jeg vet det. Ja. Og neste så tatuerte jeg en katt som fisker med fiskehatt. Når du forklarer det, så er det gøy, altså. Ja, og den betyr veldig mye for at... Det jeg tenker er, jeg føler meg som en katt, og jeg fisker alltid etter nye minner, nye opplevelser. Det er en katt som er jævlig søt, jeg blir glad av å se på, så jeg tok den. Og så siste, jeg er ikke fransk, så det her kommer ikke til å høres bra ut, men rundt navlen i sånn curve, så tok jeg
est, eller sest, siest, la vie. Det betyr, ja. That's life. Ja. Som betyr fuck it da. Liksom, ok, noe drit skjer, ok da, se fremover da. Men hvor mange tatueringer du har nå? Jeg vet ikke. Jeg har ikke telt på en stund, men jeg tror det snart oppe I 40. Det sykt, altså. Har flere tatueringer bodycounten, det bra jobba. Hvor mange du har ligget med da? Hemmelig. Jeg kan vel ta en spørsmålsrunde, så følg med. Jeg har ikke noe problem med å si det, jeg stolt. Ja. Stolt? Jeg stolt av mannfolk har jeg plukket meg ut. Ja. Ja, det mye bra karrier der. Veldig. Jeg tenker at det rekker nå. Det rekker nå. Jeg tror vi har gått gjennom det meste, ja. Ja, noen må tenke på etterarbeidet her, og det gjør jeg. Nei, altså, spørsmålet om man skal ut til helgen eller ikke. Hvis vi skal det, så får du jo selvfølgelig vite om det. Det blir jo en snakkes om noen får knulla, om noen får klina eller jobba. Jeg prøvde å få det til å knulle etter NOX, ja, eller men, på, men det gikk... Det er litt vanskelig å knulle med angstanfall på en måte. Ja, ja, men sånn, når vi satt på fors, å få deg og Rebecca til å knulle, men det gikk ikke, altså. Få oss til å knulle sammen. Ja. Dra hjem sammen. Nei, vi litt selektive. Litt, det må, skal mye til. Men det skal vi få til I helgen. Ja, det, hvis vi drar ut på fredag. Men vi kan ikke bestemme oss for at vi skal gjøre det til helgen, fordi da kommer det ikke til å skje. Man må egentlig ikke ha noen forventninger til kvelden. Det da det pleier å skje. Ja, så vi får bare se hva som skjer da på fredag. Ja, om jeg emosjonelt stabil nok til å gjøre det. Ja, men det tror jeg. Det kan hende. Det kan hende. Ja, hvis du ser på den her på YouTube, så ligger det også på Spotify. Kanskje litt kjedeligere overgang. Men hvis du hører på Spotify, så finnes den på YouTube. På kanalen min, Amalie Olsen. Jeg Amalie Olsen, YouTuber, influencer og en fitte. Oi! Og dette var Flyfilla, sammen med Milda Eriksen. Ja, hei, hei, hadde, hadde. En kul venninne. Ja, bestemt. Og jeg ikke YouTuber eller noe. Jeg bare en verne, en stakkarslig student. Hun et vanlig menneske, så... Ja, ja. Jeg dødelig. Ha det på hverdagen. Ha det, ha det. Ses plutselig. Yo, yo.